da han var 50. Ikke sant? Og den gangen jeg ble sammen med han, jeg var jo såkalt gør forelska i Hefner. Jeg var jo med som gikk da, men altså den eneste grunnen til at jeg gikk det at jeg var sammen i 10 måneder, var jo det at jeg måtte dele han med andre damer. Jeg tenkte, men nei, jeg kan ikke leve sånn. Og så husker jeg, han sa til meg en kveld, så spurte han meg om jeg ville komme inn på hans suite. For det var en annen jente der, og så skulle liksom jeg komme inn der, og så hadde jeg allerede en annen jente der. Ikke sant? Jeg var jo ikke interessert i jenter, aldri vært biseksuell eller homoseksuell eller noen ting. Så skulle jeg liksom inn der med han, og så var det sex, og så var det en annen jente der, og herregud, tenkte jeg, nei, det er ikke noe for meg. Det var liksom sånn det begynte, og etter hvert da, når han prøvde å få med på ting, så fant jeg ut at det er aldri så gøy å være på gods og være sammen med UHF, når jeg aldri forelsker sånne ting. Jeg vil ikke dele han med andre jenter, jeg vil i alle fall ikke ha noe med andre jenter å gjøre selv seksuelt. Det ble altfor liberalt for meg.